Velkommen tilbake til Mistaker Open 4. Vi er i gang med semifinale. Peter Bross mot Alexander Abrosimov. Bogles mot Naya Su. Vi setter over til bordet med en gang. Og Alexander her nå på venstre side etter å ha slått Atarka Goblins i første og eneste kvartfinale for så vidt. Ja. Vi har allerede sett dekklistene til disse gutta. Vi kan raskt gå over Alexander som er on the draw her mot Peter. Peter har en god start med en tur i en stripper i Bogle. Vi ser på det er litt, da selv utenom mulighetene som er en veldig bra start. Sannsynligvis. Han har ikke måttet lete etter noe som helst. Han har forhåpentligvis for Peter en god blanding av enchantments klarer til å putte på denne ene en hexproof bogeren. Vi ser da fra Bogle at han har en enmanna aura og en tomanna Daybreak Coney som blir veldig vanskelig å dele med for Alexander. Det er veldig vanskelig å race Bogles når de får lifelinken i gang. Vi ser Alexander åpner med en Wooded Foothills som fetches. Skal det sjokkes så kanskje? Ser Alexander vurderer. Jeg er jo usikker på hvor erfaren han er med matchupen, men vi mistenker vel at Peter er litt favored her, gjør vi ikke? Jeg er ganske sikker på at Peter er favored i denne matchupen her. Det er jo det de er bygget for, creature combat og store creatures. Bogles spiller unfair mot fair decks. Ja. Og vi må jo kunne kalle Naya Su ganske fair. Nå slår jeg bare opp Dromokos command, for jeg synes jeg så den i hånden nettopp. Det stemmer. Den target player sacrifices an enchantment, put an encounter på target creature. Target creature you control fights another target creature, ja. Og prevent all damage an instant or sorcery would do. Det viktige her er jo at Peter da er bare nødt til å unngå å ha bare en annen enchantment på boggelen sin når han legger Daybreak Coney. Det er et veldig godt poeng, og det kan godt tenkes at Alexander vil prøve å få en liten blowout ved å nå bare passe tur med grønn og hvit mana oppe og håpe at Peter går for tur to Daybreak. Da trenger han i så fall nok en hvit kilde. Har ikke fått et godt blikk over hva han har på hånda helt ennå. Jeg går ut fra at Peter nå har flere land på hånda. Ser flere land og flere Umbras. Ser ut at vi kommer til å gå for to Umbra, type Hyena og Spider. Det er en trygg for det player vi kommenterte i sted. Ja, smekk for tre. Alexander er allerede i trøbbel der, altså. Så Bogles, hvem skulle tro det? Plutselig vi har... Det er jo et metadekk. Noen ganger så har du sjansen til å bare komme igjennom. Er det noen matchups du ikke er fan av hvis du spiller Bogles? Vel, Twin er et veldig stort problem. Sannsynligvis. Bare fordi at du kan ikke interagere med kommoen deres i det hele tatt. Infect kan også være vanskelig med spellskites. Og det er bare lett å hate ut hvis andre decks i metaen kjører lignende strategier. Hvordan er det med for eksempel Trond? Mot Trond så er grønner og Trond veldig favored. Bare fordi de har nok måter å bli kvitt og wipe bordet på. Pyroclasm, Oblivion Stone, det burde... Det gjør ganske mye. Forutsatt at du trekker kortene dine, så burde det gå ganske bra. Ja. Hvis du legger en 5-5 på tur, hvis du har en 5-5 på tur 3 og de har en karn på tur 3, så vinner karn som regel. Riktig. Vi ser Alexander nå legger bare fetchlandet og sier go. Har nå ikke sjansen til å få noen ordentlig blowout mot Daybreak dessverre. Ja. Og det ser ut at Peter er ivrig etter å få +3/+3 Vigilance og Lifelink på sin Slippery Bogle, noe jeg i aller høyeste grad kan forstå. Ja. Vi ser også at han kanskje har gjort en feil på å fetche Forresten tidligere, siden han nå ikke kan legge både Ethereal Armor og Daybreak Coney på samme tur og sette i gang klokken raskt. Mangler altså trippel hvit for det playet. Likevel så er jo en Daybreak her ganske backbreaking for Alexander, og får en liten shattered pause mens han tar det inn over seg. Skal han knekke kommanden nå? I så fall, vil det egentlig gjøre noen forskjell? Nei, det vil gjøre veldig liten forskjell. Dette er jo nærmest en perfekt draw for Peter. Han kommer nå til å slå for 6 skader, hvis jeg teller riktig. 7 hvis han spiller Spider Umbra også.
Jeg tenker at det er bedre bare å spare den Umbraen, fordi at du trenger ikke den litt raskere klokken. Og du har allerede nok Umbra på bordet. I tilfelle noe skulle skje, så er det greit å ha en Umbra og legge på en ny Boggle med en gang. Absolutt et godt poeng. Har Alexander noen outs i maindekket til dette nå? Har han noen som helst mulighet til å ta seg inn? Ghazali Pride Mage kan jo eventuelt begynne å skyte enchantments. Ikke helt den modusen den er mest kjent for, kanskje? Det som må skje er at han klarer å få tatt to enchantments, begge umbrane på en gang, på en eller annen måte. Og vi vet jo at han sitter nå med Dromokas command på hånda, og ser ut som han kanskje skal putte en counter på Nakatl og få Peter til å sacke en enchantment her. Mistenker at det er Spider-Umbra som kommer til å gå. Vil gjerne beholde First Strike'en. First Strike'en har han fortsatt fra den andre Umbraen. Ja, han mister jo da Mr. Reach som Spider-Umbra gir. Reach er da veldig lite relevant i dekket uansett, for at det er bare Birds of Paradise i Alexanders dekk som har flying. Vi ser når Peter er klar over hvordan Daybreak Coronet funker og velger å legge nok en Umbra på sin Slippery Bogle. Vi hadde noen som kom inn i boden. Vi fikk litt besøk i bua, det er hyggelig det. Men dette er da en winning board state for Boggles. Det er ikke mye som kan skje her. Jeg tror Alexander innser nok også ganske snart at slaget er tapt. Og han har en serie chump blockers å spille. Se blant annet en Knight of the Reliquary på hånda. Vaillant Cattle er allerede i spill, er en 4-4 med en encounteren. Men han klarer ikke å legge en jumpbucker hver eneste tur evig. Før eller siden så trekker han land en tur for mange, eller... Ja, det kommer ikke til å fortsette. Så har vi også nå fått beskjed fra kollegaene våre ute i spillområdet at Roy Arne vinner mot Stian, Affinity mot Burn, og vil da spille finale mot Alexander eller Peter ganske snart. Og så gratulerer til Roy Arne. Affinity er stadig et godt deck. Det er et godt deck. Dette ble finalen, sa du? Dette er i finalen, ja. Ja, Boggles tror jeg egentlig har dårlig matchup mot Affinity. Eller det er litt coinflippy. Det kan jeg tenke meg. Det er to eksplosive decks, og den som eksploderer mest vinner. Siden om Peter sjekker nok en Daybreak Coronet som han kan putte på boggeren sin. Jeg synes ikke det er noe vits å bruke opp det her. Det er, hvis du er stor nok til å slå inn og gjøre skade, så trenger du det ikke. Du har noe mer eller mindre enn Abyss Lock på Alexander. Peter velger å være aggressiv. Jeg liker det. Jeg synes det virker greit. Goyf for fjerne terningen for å forhindre forvirringen. Ser ut for øyeblikket være en 3-4, enchantment og land. Og hva mer har vi i graveyard? En instant, Dromokas command. Path, egen Goyf. Etter blocks, forhindrer life gain. Men dette er jo desperasjon. Ja, det er ikke det du vil gjøre. Antakeligvis så går den etter Collect Company-planen for å få noen runder ekstra å kjempe med. Bare for å få... Jeg kan godt tenke, så vet vi om han har Collected Company på hånda. Jeg har ikke sett det. Nei. Men det er ikke så veldig mange andre ting han kan gjøre. Vi er vel egentlig enige om at han har ingen outs her. Det ser veldig mørkt ut der eventuelt. Og, ja, selv å tjene de tre Ghazali Primagene har han vel ikke engang tid til. Og i så fall måtte det i hvert fall da først skyte Umbraene, så skyte en Coronet, og se den andre falle av. Det er sånn Coronet funker, er det ikke? Den faller av hvis du mister en annen enchantment. Eller er det kun på kast? Det står at du... Den er enchant target creature that is enchanted by another enchantment. Ja. Så hvis den stopper å være enchanted av noe annet, så faller den av. Men det betyr at du kan ha to Daybreaker på samme target. Uten at de faller da. Ja, og det er jo akkurat det vi ser nå. Og det er jo et monster Peter har bygget her. 3, 6, 7, 8, 9 power, 9 toughness.
Vigilance, Lifelink, og nå har jeg ikke engang lyst til å regne på dette, for her kommer Ethereal Armor. 1, 2, 3, 4, 5. Den har big, er det man sier om grunnekort. Den har big. Og dette er en big bad bogle, og vi er allerede i gang med tellinga. Med tellinga. 1, 2, 3, 4 bonus for Ethereal Armor. 3 får være av Coronane. Det er 10 alene. 11, 12, 13. Ser ut til at Peter kanskje er oppe på 33 liv. Dette er jo også life totals som er vanskelig for Naya Zoo å deale med. Ettersom den har 3-3'er og 4-4'er er noe av det større i dekket. Trippelbolten fra kvartfinalen vil ikke hjelpe Alexander her. Spiller en Knight of the Reliquary som ikke er i nærheten av å være på samme størrelse som Bogle. Det er en av de få kortene som kan bli store nok til å slå hardt nok. Men dette kommer for sent. Det er ikke noe... Det påvirker ikke boardet på noen nevneverdig måte. Der kommer Rancor og Trample, og nå skal det godt gjøres. Jeg antar at dette er lethal på minst en og muligens flere måter. Det er mulig at det er til ett liv. Jeg er ikke helt sikker på hvor mange land som er i graven. Teller i hvert fall 2-3. Ser ut at Alexander bare har tenkt å kaste det foran. Nei, innser at slaget er tapt og går videre til game 2. Vi får kikke litt på sideboardene som gutta har å jobbe med. La oss begynne med Peter, som er en opp her. 3 Ghostly Prison, 3 Suppression Field, 2 Aethersworn Canonist, 3 Stony Silence, 2 Seal of Primordium og 2 Mana Tithe. Er det egentlig noe han trenger her? Jeg er ikke fornøyd med noen av de her. Hvis han hadde vært på play, så kunne jeg vært fristet til å ha en Suppression Field. Bare for å skjøtte noen av fetchene. Men på draw så ville han ikke ha noe som helst her. Nei, jeg tror faktisk han er mer eller mindre pre-boardet for matchupen. Spiller veldig godt mot fair decks som Sue. Men det er kanskje mulig at han har lyst til å ta ut Dryad Arbor for nå. Bare for å kunne, siden det hovedsakelig er mot edict-effekter, som vi vet at Alexander ikke har. Det vil også skru på all removal-spelsen Alexander kanskje er nødt til å holde inne i main. Mm. Og vi snakker om Alexander. Han har 3 Thalia, 2 Grim Lavamancer, 1 Choke, 3 Core Firewalker, 2 Stony Silence, 1 Kataki War's Wage og 3 Blood Moon å jobbe med. Ingen av disse gjør så mye. Vel, det han har nødt til å bestemme seg for er om han skal ta ut removal-spelsen sin i hvilken grad. Jeg liker nesten Blood Moon her. Kunne... Nei, men på tur 3 så er det allerede for sent. Ja, men du kan kaste den på tur 2 hvis du akselererer med en Hierarch for eksempel. Åja, han er jo på play også. Han er on the play. Det er kanskje noe han har bare gå for. Det kan tenkes. Det spørs han kan hvor... muligens ganske lavt også for å få det til, for at han vinner late game. Det er sant, og Peter, han jobber med få basics i sitt deck, og hvis han ender opp med å fetche litt grådig, så kan det fort være kroken på døra for Bogle. Så det er mulig at kanskje det er Alexander sin beste approach til game 2, å prøve å gå for en rask Blood Moon. Ellers så er det lite som frister. Det er veldig litt som frister her, ja. I forhold til ting å ta ut, så er kanskje Lightning Bolt noe som er vanskelig å få valg ut av. Det er nok sant, og 4 Path to Exile er heller ikke på sitt beste, men det er mulig at det er et... Han må ha noe removal for Aromancer. Et nødvendig onde, rett og slett. Ja. Og ellers så er det jo en veldig god out mot Bogles, i hvert fall etter min erfaring, og bare å håpe at han ikke trekker så godt, da. Ja. Ja, det skjer noe da, at han bare ikke, at han muller til 5 og 4 og fortsatt må mulle. Det kan skje den beste. Ja. Kan til og med skje Reduke. Ja, jeg synes jeg så noe fra Peter at han har tatt inn Manetide. Ja, og det er dagens cutesy two-off fra Peter. Han snakket litt med han om det. Og Manetide er et kort jeg noen gang lurer på. Om burde se litt mer modern spill enn det det gjør, for jeg må innrømme at jeg egentlig ikke ser kortet i noen lister overhovedet. Jeg spilte det i en kort periode når jeg spilte Bogles selv. Ja. Det er veldig varierende hvor verdifull den er.
Nå er jeg ganske ny til Modern formatet når jeg spilte Bogos, så jeg visste kanskje, fikk kanskje ikke full verdi ut av den. Men det er jo noen tap-out-decks som da blir veldig overrasket av å bli manetight. Det er et kort man må lære å spille rundt. Vi ser nå at Alexander konsulterer sideboardet. Det så ikke ut til at han hadde tatt inn Blood Moon. Det ser i hvert fall minst én var igjen i sideboardet hans. Så det er mulig at han bare håper at Peter trekker like godt og eksplosivt som i game 1. Men i alle tilfeller, det er jo vanskelig å få til en tur 2 Blood Moon her. Han spiller 5 dorks, som da er en 45% sjanse for å få en dork, pluss 3 Blood Moon, som da er rundt 20%. Det er ikke veldig mange prosenter vi snakker om her. Finn did the math. Og da kan det godt tenkes at Alexander bare må gå for god gammel beatdown med grønne fatties. For i det minste være on the play, ser en Birch of Paradise og diverse land. En Wild Nakatl, en Noble Hierarch. Jeg synes jeg ser mange grønt land her. Er det ikke en Stomping Ground som holder bak planesen sin? Det er planes og så Sacred Foundry, det er det jeg ser. Er det Sacred Foundry? Ja, da ser han tenke lenge. Og dette burde så, ser vi egentlig ut som en Hvis han hadde grønn, så hadde dette vært en keep, så jeg er ganske sikker på. Men du ser at han vurderer, han har tilgang på Tur 2 Thalia, som for så vidt også er et greit play for å trege ned enchantmentene til Boggles, men det er mulig at Det blir ikke mye tregere, men det, på play så har du potensial til å i hvert fall stoppe Euromancer-planen. Kan godt tenkes at det vil la Alexander få et litt bedre fotfeste før Boggles går av. Ja. Velger likevel å sende tilbake sine 7, det samme gjør Peter. Og dette er jo definitivt bedre for Alexander enn det er for Peter, som er avhengig av og treffer mer enn en trussel, men også en enchantment. Han er nødt til å treffe 3 forskjellige typer kort. Alexander trenger bare treffe 2, altså land og spells. Veldig godt poeng. Peter har jo da land, aurar og creatures, som han allerede spiller da i en i en mix som kanskje kan være vanskelig å finne. For dere som er nye til Modern, så er det jo da greit å nevne at det spesielle med disse små enighetene Peter spiller er jo at de har Hexproof, som gjør at bare han kan targete dem med spells og abilities, mens Alexander sine Lightning Bolts da ikke kan brukes på disse enighetene, som da blir gjort veldig store med potente enchantments. Ser det splittes for 6 kort her. Peter gir en liten ekstra cut til bunnen. I forhold til den nye mulligan-regling så tror jeg at Boggles kanskje har tjent litt mer på det enn mange andre decks. Sannsynligvis. Siden det er lettere å treffe denne mixen. Nå har vi her har vi perfekte hånda til Boggles igjen. Her er det en mana, creature og daybreak. Så begge har valgt å keepe, og begge scryer. Alexander putter sitt kort på topp. Så han har 2 forests, en wooded foothills, en Lightning Bolt ser ut som en, kan det være en Kasali Prime Mage han har å jobbe med? I alle tilfeller så tror jeg at det går Peter sin vei. Det kan virke sånn. Horizon Canopy, ta en. Slippery Bogle. Vi er i gang igjen. Ja. Alexander velger å ikke fetche End of Turn. Henter ingenting. Henter bare et kort fra toppen av dekket. Er det Dette ser ut som at han er planlagt dårlig. Det kan godt tenkes så at han nå er usikker på hvilke farger han trenger tilgang på. Nå vet vi også at Peter er trygg for Dromokosk command-planen igjen, ved at han allerede nå har tilgang til 2 enmanas enchantments på hånda. Dette ser lovende ut for unge Brås. Spørsmålet er vel heller om han har 2 land, eller om han har bare 1. Som kan sakke ned planen ganske hardt. Men vi ser nå at Alexander går for en fetch-sjokk på sin tur. Thalia i spill. Og nå er dine enchantments fort dobbelt så dyre, Peter. Har landet. Så har litt alternativer her. Kan spille Rancor, kan spille Ethereal Armor. Det blir Rancor inn for 3.
Nei, han kan ikke gå inn for tre, fordi Talia har first strike. Ja, du, det er faktisk sant. Det hender at jeg glemmer, så Talia gjør en god jobb her med å forsinke The Boggle Beatdown. Og ut kommer en Kasali Pride Mage. Ikke dumt. Aktiveringsmana for Pride Mage. Det er en mana for å aktivere. Jeg husker ikke om Rancor går til bak til hånda når den blir strøyt. Den gjør nok det. Det er når den går fra Battlefield til Graveyard. Ja, det er bare når Rancor blir puttet i graven. Mm. Så Peter vil ganske greit få den tilbake hvis Alexander skulle velge å gjøre noe. Sacrifice Pride Mage sin her. Vi får nå se hvordan Peter velger å navigere dette her. Han har mulighet til å nå legge en Ethereal Armor. Det får han lov til. Tar en skade fra Horizon Canopy. Han er på 14 liv. Alexander på 17. Han vet jo nå at han kommer inn på skade uansett. Fordi at vi, selv om Alexander blokkerer med Pride Magen, hvis han skulle slått, så hadde han fått kommet gjennom en trample fra Rancor. Men valgte likevel ikke å angripe. Velger å sende turen her. Slippery Bogle nå en 5-1 trample first strike. Nei, 5-3. Som gjør den større enn Talia, med mindre den da fjernes fra en enchantment fjernes. Alexander velger å gi Peter en klokke her, slår inn med Exalted. Peter går til 11. Loxodon smiter. Dette ser for så vidt greit ut for Alexander, forutsatt at Peter nå ikke får i gang lifelink på boggeren sin. Han får et stort slag nå hvis Alexander velger å spille dette landet tappa, siden han ikke får muligheten til å aktivere Pride Mage. Se at Alexander vurderer veldig her om han ønsker tilgang på aktiveringsmana for Pride Mage. Velger det, går til 15. Og selv om Rancor nå vil gå tilbake til Peter sin hånd, så er det selvfølgelig et mulig play å sacrifice i midten av combat og fortsatt da forhindre litt skade. Men Peter har nok en Ethereal Armor. Den er også veldig kritisk, for at nå vet han at han alltid kommer til å være større enn motstanderen i combat. Til nå, Peter er valgt å være på defensiven. Vet at han vil ta veldig mye skade på backswingen, og venter nå bare på det tredje landet, sånn at han kan kunne spille Daybreak Coronet, og det vil vel egentlig være game, set, match for Peter. Det er verdt å nevne at Peter er nå bare på 10 liv, og at Alexander har en bolt i hånda. Det er absolutt relevant. Ser nå at det diskuteres litt om hvordan Rancor fungerer, og hvor stor denne bogeren er, så han har altså nå 3 enchantments, så hver Ethereal Armor gir +3/+3, det er 6. Rancor gir +2/+0 og trample, så det er 8, totalt 9 power. Og da, hvor mye toughness? 7? 7 toughness? 2 mindre. 9-5 blir det. Nei, det blir 9-7. 9-7. Ja, jeg synes trodde du mente 2 mindre enn 7. Ja. Så det er en... Man bygger seg opp en huskeregel når man spiller Boggles. Det kan jeg skjønne. Men du ser at Alexander faktisk vurderer å slå med Talia her. Exalted trigger. Har han en... Dette peker på Dromokas command. Telegraferer command, telegraferer sack av Pride Mage. Peter velger å ta imot. Han vet hvor stabil han er, og man får lov til å trekke landet. Der kommer Windswept Heat av toppen. Og nå er det vel ikke så mye å lure på for Peter. Her skal vi nok spille Daybreak Coronet ganske fort. Nei, det er faktisk ikke så sikkert. For hvis han fetch shocker, så går han til 4. Det betyr at hvis han slår, selv om han da ikke får liv av Daybreak, så vil da Alexander kunne slå tilbake og bolte. Du, det er for så vidt et godt poeng. For det linja til Alexander her er vel fort å kaste smite foran, og eventuelt kunne også sacrifice Pride Mage for å krympe Boggle. Så Peter ser ut til å være mer oppvakt og oppmerksom på den matten her enn det jeg er akkurat nå. Jeg ser jo flere bolter. Alexander går for dobbeltbolten. Hadde det hele tiden.
Så Naya Suit har det faktisk til game 3 her i her i semifinalen, da Mr. Eager Open 4. Vi ser at det var Thalia som var avgjørende her. Thalia visste seg å være avgjørende. Vi setter tilbake til bua vi mens gutta sjøfler opp Lars Petter Radik sammen med Finn Erik Sølverø. Vi er her for å kommentere hele topp 8 for dere som sitter hjemme og følger med. Du spilte ikke i dag, Finn? Jeg spilte ikke i dag, nei. Nei, det gjorde jeg. Hvordan gikk det med deg da? Jeg tapte mot Bogles. Jeg tapte faktisk mot Peter i første runde i dag. Jeg spilte gode gamle Apsan med Lingering Souls, Dark Confident, Tarmogoyf. Det er ikke den helt beste matchupen hvis ikke du klarer å få nok edict-effekter. Nei, og når han kan hente en Dry Darby i respons på Melny Liana, så ser det fort mørkt ut for Apsan. Mm. Sånn er det når man spiller et 50% deck, da går man 3-3, og jeg gikk 3-3. Nok om meg, vi har en topp 8 som er i ferd med å spille seg ut her. Vi har altså Roy Arne som venter i finalen med sine Shiny Bears, eller Affinity om du vil. Kommer til å bli spennende uansett om det er Naya Su eller Bogles han møter. Ser at Peter har valgt nå å gå tilbake til sideboardet for å gjøre noen små endringer. Mulig at han kanskje vil prøve seg på noen mana tight, eller eventuelt... Jeg synes jeg så at han hadde Suppression Fields i dekket for dette gamet her. Det er mulig at han ikke helt er fornøyd med den likevel, etter at han har sett at det var få activated abilities i dette gamet. Kan tenkes. Ja, er det da kanskje mana tightene som får prøve seg i stedet? Det kan godt tenkes at Alexander ikke har fått med seg det tekket. Eller hva tror du? Jeg tror også det er sannsynlig at det handler inne i dekket. Men Peter har nå i hvert fall gleden av å være on the play. Og det er noen største gleden man kan ha som bogeyspiller. Absolutt. Og så lenge han nå bare trekker bitene sine, alle tre typer, så kan dette gå veien for bogeyspilleren. Men Alexander igjen må håpe at litt mild disruption med Thalia, skal vi kalle det det, kan være nok til å... Men nå er jo også Thalia ganske mye dårligere på drå. Absolutt. Ettersom det da ikke stopper at han legger 2 euro tur 2. Det er sant. Gutta sjøfler opp for game 3. Vi setter tilbake til bordet. Alexander stadig på venstre, Peter på høyre. Dekkene presenteres, og vi får håpe at begge kan holde 7, og at vi får et skikkelig game 3 før robotene venter i finalen. Peter har da spilt godt i hele dag og trukket de riktige delene av dekket sitt. Ser nå på en ranker, en Glacier Scout. Her har han dekket. Ja, dette er seieren. Dette ser allerede veldig lovende ut for Bogle-spilleren, mens Alexander ser på litt akselerasjon med en Noble Hierarch og litt diverse ukjente på hånda. Tipper Peter har keepet rimelig raskt her nå. Alexander er litt... tenker litt lenger, men velger også å keepe tur i en Bogle. Dette har vi sett før. Nå får vi også det samme valget om man skal legge Aromancer med en gang, eller om man skal vente. Hva liker du her? Akkurat her er jeg litt usikker. Jeg så ikke alle aurene på hånda. Siden han har i hvert fall en Hyena Umbra å jobbe med. Nå så vi jo at Alexander holdt alle bolter, eller i hvert fall flere bolter inne. Mm. Det som gjør at det er litt mer tilbøyelig å ha Aromancer på tur 3 og ikke tur 2. Men dette avhenger også av hvor mye han tapper ut for å spille eventuelt 2 og 3 drops. Spiller en Wooded Foothills og vurderer nå om han er på Aura-kjøret eller på... Vi er på Aura-kjøret, definitivt. Ikke noe Spirit Dancer her. Har ikke tid til sånt. Her kommer Bogle inn for 4 skade. Alexander er allerede på 15. Har sin Noble Hierarch i spill og har muligheten til å nå legge tur 2 Knight of the Reliquary, men det er jo ikke så bra det mot den rasende sinne Bogle. Nei, det er ganske skuffende det å ha en 3-3 på tur 2 når du møter en 4-4 trampled first strike. Det er sant.
Alexander fortsetter å hente basics her. Basic planes. Vil han nå kunne kaste for eksempel den knighten han sitter med? Han sitter også med en Tarmogoyf på hånda. Peter har nå to kort i hånda, tre kort i hånda, hvorav en er en euromancer, og jeg synes jeg så en protection fra Creature's Enchantment da. Spirit Mantle. Spirit Mantle, ja. Det blir en tur 2 knight. Skal vi se hvor stor er knighten? Det er... Kom ikke fram til en 3-3? Jo, det tror jeg stemmer. I alle tilfelle en 4-4 er for lite. Nok en slippery bogle av toppen for Peter. Battle, skal vi se. Alexander tar det, han. Går til... 10, og... En Oramancer kommer i spill. Hva var det vi så han hadde på hånda? Vi så at han hadde en Gladecover Scout. Så fikk du med det andre kortet. Han har en Gladecover Scout, og så var det vel denne Spirit Mantlen som vi lurte på om han satt med? Ja. Hvis det er Spirit Mantle, så har han antageligvis vunnet gamet. Men hvis ikke, så kan han være i fare for å bare ikke komme videre. Vi ser nå at Alexander sitter med en Pride Mage på hånda. Man har mana til å både kaste og aktivere her. Kan være at SU-spilleren kan gi litt motstand nå på slutten. Å fjerne First Strike er veldig relevant for øyeblikket. Og også kunne gjøre det mid-combat er enda mer interessant. Ja. Det vil bare stoppe angrepet helt. Ny Basic Forest fra Alexander. Skulle gjerne hatt sånn, hvis du har sett på pokerturneringer, at man kan se når de holder, se hånden når de holder hånden sin ned. Et lite vindu man kunne sett gjennom, ja, det hadde gjort seg noen ganger. Pride Mage kommer i spill, vi ser også en smiter på hånda, sammen med et par land, hvis jeg ikke tar helt feil. Nå ser vi Peter tenke. Får han det? Han trekker en ny Aeromancer, men har han Aeron? Vi lurer på om han sitter på en Spirit Mantle. Det ser ut at det faktisk bare er en Spirit Mancer og et to Boggledyr til. Kan være at Alexander klarer å stabilisere her. Det er i alle tilfeller bare å spille ut alle creaturesene du har. En Aura her, og så går jo Peter helt av skaftet, mer eller mindre. Å trekke en euro er ikke veldig vanskelig ettersom han spiller ganske mange av dem. Og i det øyeblikket han trekker, så trekker en, så trekker han to kort til. Ja. Med mindre nå Alexander kan svare dette med noen bolts. Ser ut at han henter seg ut en Horizon Canopy som umiddelbart sacrifices til Knight. Så vi begynner å se på en ganske stor Knight of the Reliquary her nå. Mulig at han... Det Alexander må er jo at han må få gitt Peter en klokke. Han sitter der på komfortable 19 liv. Og har for så vidt grei tid. Ja. Nå er jo... Dette er en av de bedre kortene til å lage klokke også da. Med Knight. Knight blir fort veldig stor. Men det er vanskelig, det er ikke noen måter å få trample på i lista til Alexander. Så hvis Peter kommer i gang, så kommer han til å trekke nok creatures til å kunne kjempe ut gamet. Det er sant. Så det beste for Alexander hadde nok vært å kunne svare begge Spirit Dancers, men det ville da kreve Double Bolt og eventuelt noen Path to Exile, som vi mistenker har blitt... Ja, da har vi sett Triple Bolt og Double Bolt to ganger, har vi ikke det? Det er for så vidt sant, det er en viss mulighet, men jeg kan ikke akkurat se noen Lightning Bolts hos Alexander... Akkurat nå. Det er litt lite røde skilder også. Det er for så vidt også sant. Han har en Temple Garden på hånda, og det jeg mistenker er en Stomping Grounds. Ja, det ser ut som en gammel Stomping Grounds. Mm. Slår dobbelt Exalted Trigger. Jeg tror Peter må bare slippe gjennom denne her. Selv om det er fristende å blokke, så kommer den til å være større på senere turer. Det er for så vidt sant. Velger her å bare kaste en boggle under bussen, og en Smiter kommer i spill. Og en Kessig Wolfram, der har du Trample-kilden. Der har vi Trample-kilden som svårt trengs i dekket. Peter, det burde jo være tips når vi ser at han spiller Knight of the Reliquary. Knight.
Og Peter trakk nå nok et bobbledyr. Det tror jeg var en Glade Cover Scout, og det er jo ikke det han er ute etter i det hele tatt. Og Alexander nå velger også veldig litt sånn, på et litt sånn snedig vis å skjule at han har tilgang på rød mana ved å ikke spille Stomping Grounden sin. Og kaster nå bare smiter under, sacrificer, skyter First Strike Enchantmenten. Dette må være bare et misplay av Peter. Da. Men nå får jo Peter Ranker tilbake på hånda muligheten til å trekke kort med Spirit Danserne. Ja, det gjør han jo. Det er jo to kort, og han har allerede ekstra creature på hånda. Ser jeg, kan Alexander ha misforstått dette? Går til grave, går til hånd. Tok han Ranker? Han tok Ranker. Det virker feil. Han blir, det ender opp med likt uansett. Og nå skal Peter trekke kort. Kan det hende at Alexander har rotet det til litt i rand for seg selv nå? Skal vi nå se. Ja, og dessuten Totem Armor på Boggle, så den blir i spill. Trekker to kort. Nå er han i gang. Her får vi også Path. Path for... Og Spirit Mantle. Spirit Mantle hjelper veldig mot denne... Mot dette bordet. Mot dette bordet. Knight of the Drinkery kommer seg vel... Kommer til å trade mot en... En neuromancer med Spirit Mantle. Kunne Alexander bare latt være å gjøre noe her? Og heller bare tatt skaden? Det hadde jo vært en mulighet, ja. Hvor mye skade har han tilgang på nå? Vi ser ikke helt graveyarden under, under vår egen logo her. Men spørsmålet er, hvor mye trample-skade kan han komme inn med Knight of the Reliquary nå? Legger det rødgrønne fetchlandet? Men det er ikke relevant lenger, ettersom Spirit Mantle da klarer å holde i livet en blokker uansett. Men han vil kunne trample over. Etter å ha assignet lethal skade. Men vi har ikke helt størrelsen på Knight her. Ny Kasali Primage. Gjør det noen forskjell? Det gjør jo at det blir umulig å blokke med Spirit Mantle Creature. Uten å måtte da garantert miste noe. Skal vi se nå hvordan Alexander velger å gjøre dette. Han ser ut som at vi skal slå med begge. Har nå ikke noen voldsom Wolfram-aktivering å snakke om. Kan aktivere for null hvis han virkelig føler for det, men da mister han... Jeg vet han, ikke om jeg liker blokken her. Det fører jo til at han ikke mister Øremanseren. Øremanseren er for øyeblikket nå en 3-5, er den ikke? Jo, men han kan miste den til Pride Mage ved at den tar Spirit Mantle. Se nå hvordan Alexander velger å gjøre dette. Sack, skyt, fetch. Og ja, han har jo også en path på hånda som vi oppdaget da han trakk. Det stemmer. Mye man går glipp av med... Det går unna i en Boggle semifinale. Og Alexander skal få lov til å søke opp en basic her. Spørs om ikke det blir en mountain. Han spiller en Mountain i Mania. Ja, her kommer han. Full art og fin. Du spiller få basics, så skal de i hvert fall være fine. Det er jeg for så vidt helt enig i. Gjør det lettere å finne noe. Det er en ganske overraskende kompleks boardstil vi har med å gjøre her. Nå har altså Peter brukt Path to Exile på Knight. Og, skal vi se, er nå på 12 liv, og Alexander sender turen over. Peter har fått reloadet ganske godt nå, etter at han kunne begynne å kaste enchantments med... Der kom det en god enchantment. Spirit Dancers. Her kommer en Ethereal Armor. Må bare akseptere. Trekker og to. Her kommer Daybreak. Da er han i gang, og har egentlig vunnet gamet. Her er det nok... Veldig få veier tilbake. Ser ut at vi kanskje også får nå en... Enda en Ethereal Armor. Enda en Ethereal Armor, bare for å gå over the top.
Og Alexander rekker ut hånda. Vi har finalistene våre. Det blir Peter Brås på Boggles mot Roy Arne på sine robots, eller Affinity om du vil. Ja. Vi setter tilbake til bua her med Finn Erik Sølverød og Lars Petter Radik. Vi er snart tilbake med finalen Boggles mot Affinity. Vi ses snart.